Han var vel som ungdom flest, tror jeg. Kanskje litt mer disiplinert og litt mer målbevisst. Men han var aktiv, veldig glad i å trene, drev med turn, styrketrening, sykling. Veldig sosial, veldig glad i skole, i hvert fall deler av skolen. Fra han var bitteliten, eller gikk på barneskolen, så skulle han bli ingeniør. Gutte Trondheim, gå på NTNU, det var planen veldig tidlig, og jeg tror alle fagene han konsentrerte seg om var en del av den planen. Jeg husker jo det da jeg sluttet på ungdomsskolen og skulle begynne på videregående. Det var jo det neste steget i livet. Også Fagerborg da, av alle skoler. Jeg så jo på det som veldig stort. Det var et enormt sprang. Jeg gledet meg veldig. Livet var på topp. Kunne ikke bli bedre, og jeg visste at det skulle bli bedre. Så det var veldig bra, men jeg visste at det kommer noe som jeg gleder meg til. Men jeg klarte det har vært en lang, tung prosess for meg og mine nærmeste. Første gang vi skjønte at han var syk, eller at det var noe, det var våren 2014, hvor han var på en stor konsert. Hvor han kollapsa mer eller mindre på konserten, og vi måtte hente han. Hjernen bare koblet ut, og jeg så nesten ingenting, hørte nesten ingenting. Det var bare helt rart. Etter det ble han nesten ikke til å kjenne igjen. Han var fryktelig sliten. Han klarte knapt å fullføre skoleåret. Fant ikke ut av hva som var gærent. Han var bare veldig, veldig sliten. Jeg visste ikke hva dette var. Det var litt veldig diffust. Synet kunne tukle litt. Hørselen kunne tukle litt. Men så gikk det jo nesten halvandet år før jeg ble diagnostisert med det var da. En stor hjernesvulst. Det slog ned som en bombe i klassen, både for meg og medelever. Og til å begynne med så virket det som det hadde gått ganske bra. En stor operasjon, men som hadde gått ganske bra. Det ble masse komplikasjoner. Jeg mistet jo synet samme dag. De sjekket det dagen etter og konstaterte at jeg da var blind. Noen dager senere så fikk jeg da en hjerneblødning. Og da var det alt startet, kan du si. Da ble det svart. Han ble lagt i koma. Han ble liggende i koma i 2-3 uker. Veldig, veldig kritisk til tider. Ut og inn av kritiske faser igjen. Og så sakte men sikkert så vekkes han opp igjen da. Og da er de selvfølgelig veldig spente på hvor skadet hjernen hans er etter den hjerneblødningen. Mor kom jo til skolen og samlet klassen og fortalte hva som skjedde og holdt oss oppdatert. Noe som også må ha vært utrolig vanskelig og tøft for henne, men som var veldig viktig for oss. Og så vennet hans Henrik, som jeg hadde veldig mye kontakt med hele veien, kjempeviktig. Stor gjeng med skrekkslagne unge mennesker som møtte alvoret for første gang. Og det var selvfølgelig en ganske tøff øvelse det, og det var vondt for de å høre, men samtidig så... Da ble det ikke... Jeg ville ikke at de skulle lure for mye, eller at det skulle gå så mye rykter. Han var kanskje redd for det. Det sa han før han ble operert. Han var redd for at det skulle bli så mye snakk. Med tanke på at det var så tidlig i prosessen, og skadene var såpass store som de var, så forventet jeg ikke så stort, egentlig. Jeg forventet ikke å møte den samme Hans Henrik som jeg hadde sagt ha det til sist. Å ha vært i koma så lenge gjør at man blir helt sånn, at han måtte bli helt dødlagt. Så det er ingenting som funker lenger. Den følelsen å ha bevegelighet i alle lemmer, men ikke kunne gå, det er jo helt forferdelig. Det er bare å vite at du har ikke balansen til å klare å stå en gang. Så de begynte så smått å teste han litt med å se hva han husket, og vente han til å prøve å skrive litt igjen. Han måtte jo liksom lære seg alle disse tingene på nytt. Lese og skrive og se bilder og farger og sånn.
Det vraket som han var når han lå på Sønnaas. Fast besluttet om å gjøre det beste mulige. Fy faen, altså, det er utrolig bra. Jeg ville bli meg igjen. Noen hadde tatt fra meg det. At jeg er meg. Lagt meg her og gjort meg til en annen person. Jeg kjenner ikke igjen meg selv, hverken på hvordan jeg er, hvordan jeg ser ut, noe som helst. Og så ville jeg tilbake der jeg var. Ikke nødvendigvis som han som jeg var før, men som en ny versjon av meg selv. Og da, jeg ville heller ikke sitte i rullestol på et sykehus et eller annet sted. Jeg ville til hit, være hjemme, kunne gjøre ting, gå ut, være med venner. Sånne ting, det var det jeg savnet. Og ikke minst så hadde jeg også en veldig stor ambisjon for livet mitt. Hvordan det skulle bli, hva jeg skulle bli, hva jeg skulle gjøre. Så det var også en veldig stor brikke i dette spillet. Det at man blir en ny versjon av seg selv, det betyr jo kanskje at man tenker og forstår ting på en annen måte enn før. Kanskje har man også fått sansetap som synsvansker, hørselsvansker, og måten man husker på og lærer på, forstår språk på og så videre, blir annerledes. Og dermed må man også lære på en annen måte enn tidligere. Så vi kom tidlig i kontakt med skolen. Rektor og rådgiver kom på besøk på Sønnaas og var med i planleggingen allerede der for å bli kjent med Hans Henriks utfordringer ganske tidlig. Og var med å legge til rette for at det skulle bli en skolestart og en gjennomføring som ville funke for Hans Henrik. Da. Hvordan man blir møtt på skolen, hvordan man blir forstått på skolen, hvordan tilretteleggingen foregår på skolen, kan ha mye å si for hvordan eleven og personen får det på sikt. Jeg hadde jo et mål om hva jeg ville bli før jeg ble syk. Det mistet jeg ikke. Men det ble jo fort litt annerledes. Jeg startet jo på skolen allerede 10 måneder etter operasjonen min. Uten briller, med rullator. Jeg så dårlig, jeg kunne ikke gå ordentlig. Det var jo alt for tidlig, men det var bedre enn å vente et helt år. Målet for Hans Henrik, det som han var helt klar over, det var at han skulle ha studiekompetanse når han gikk ut. Så første prioritet var jo at han skulle bestå. Jeg vil vel si at høsten da jeg begynte på videregående var det vanskeligste året. Han begynte litt hardt med 3 fag det første året. Og jeg med halvparten, en tredjedel, en fjerdedel av den energien jeg har i dag, det var så tungt. Han ble forandret seg fra måned til måned. Og nærmet seg i personlighet den han var før. Vi hadde et kamprop for Hans Henrik som het Stasterk under hele rehabiliteringen. Og det kom fram her. Han ga at dette skulle han få til, og det var så viktig for han å få det til. Og så følte han jo at han hadde alle med seg, alle var på laget hans. Det betydde kjempemye for han. At det var at de opplevde at skolen ønsket at han skulle lykkes, betydde kjempemye. Han kunne jo ikke vite selv, og det var åpenbart at han ikke visste selv hvor langt dette skulle bære. Jeg hadde jo egentlig bare et håp etter hvert om å stå, og det var gøy å si at jeg gjorde det. Jeg er jo ikke lenger sånn jeg var før. Jeg har forandret veldig tankegang over hvordan jeg vil være når jeg blir stor, hvordan jeg vil bli, hva jeg tenker nå. Jeg har fått så mye mer sympati og empati, ikke minst. Etter det jeg har vært igjennom, så har jeg jo fått et enorm lyst til å hjelpe andre. Så jeg venter med at om 10 år så har han noen ting som han gjør, og som han gjør veldig godt. Og som gir andre mennesker veldig mye både glede og kunnskap. Han er veldig på vei inn i et nytt liv, og det folkehøyskole er jo et utrolig fint tilbud. Men for oss så betyr det jo veldig mange flere ting. Det betyr jo at han skal klare seg selv. Jeg har jo
lært litt mer om dette her nå, det der å ikke gi seg, men også litt det der å tørre. Jeg blir utrolig takknemlig for at han kan gjøre det. Og for at han er så sterk selv at han gjør det, at han ikke... At han det blir første gang jeg skal eventuelt bo alene, og det kan være litt merkelig. I hvert fall til å begynne med, men jeg tror jeg kommer til fort å vende meg til det. Det har jeg gjort med alt annet.